besvimte trollernasen tom. Han kjenne han skulle hatten blød. Siste stoppen var i Hamburg, mens de lasta opp. Og kaffekopp i kryssa Øresund. Han tar sjanse på at du pe har alt på sid i kveld. Han må opp til Bodø før det er for sent. Kanskje sender noen varmen hennes noen.